Det är Farika. Wow. Den här, är det en lilla kniv? Oh! Hej och välkommen till denna unboxing-video. Som du ser i titeln så är det CSGO-kniver. Jag har varit så heldig och fått ett par kniver av cefi.no. För du som lurer på vad det är så är det bara att gå ned i beskrivelsen. Så finner du nettsida där. På Cefi kan du finna favoritkniven din i CSGO. Och jag bad ju om att ikke vite hva jeg fikk. Og når jeg fikk pakka, så ble jeg veldig overrasket, fordi det var ganske mange. Så la oss starte. Og den første pakka ser jo slik ut. Det er jo en ganske fancy boks. Dette er kniven som heter Karabit. Så la oss åpne opp det. Nå vet jeg at det her er ufokusert, fordi jeg har satt fokus et annet sted. Karabit, det er en veldig fancy kniv, virker det som. Den ser slik ut. Den har en slire, hvis man skal kalle det det. Jeg tror det heter slire. Det er en slire. Den er også blåaktig i her. Det liker jeg. På siden her så har du noen røde punkter som du skal presse ned. Dra den veldig forsiktig opp. Fordi de her er ekstremt skarpe. Se på den kniven her. Wow! Den her er fin design. Jeg liker designet på den. Jeg liker grepet på den. Dette er jo samlekniver, og jeg minner også om at det er 18-årsgrense for å skaffe de knivene når du kjøper det. Men designet er helt fantastisk, altså. Men jeg liker å samle på ting, og det her er en god ting jeg skal samle på. Den er jo regelmessig... Den her er faktisk skarp. Altså, den er ikke veldig, veldig skarp, men den er skarp nok at du kan skjære deg. Så dette kan bli min typiske brevåpner av regninger og sånt. La oss putte på plass denne her sånn at jeg ikke skader meg. Det vil jeg ikke. Du finner også mer oppe i boksen. Du finner slike sånn det her. Dette her er da en sånn du kan henge på kniven din. Boksen er jo ganske lik som sist gang, og denne kniven er en gutt. Så la oss åpne opp den, og så ser vi hvordan kniven gutt ser ut. Det kan være det jeg uttaler feil, så jeg beklager for det. En gutt knife, holy shit. Dette var jo fancy kni da. Det følger nok i gang med sånne her. Det virker som det følger med på alle av knivene, så det er jo kjekt. Her så er det en liten del. Jeg vet ikke helt hva denne delen her er, men den låper her i hvert fall. Uansett, denne her gutt-kniven, se på hvor fancy den her var. Se på den. Det skal ta oss og få litt nærbild av det etterpå. Den her var faktisk veldig skarp også. Og den var veldig skarp også. Jeg liker designet på den. Den har også et nummer her, som jeg ikke helt hva betyr. Det står jo da et eller annet... Åh, det er... Det står 017. 0776 av 5000. Kanskje er en type samleobjektnummer. Jeg vet ikke. Det vet jeg ikke. Men den er fin. Den her var veldig fin. Så har du en sånn liten kul her. Den var ikke noe skarp oppe på toppen her. Men den er veldig skarp her nede. Og så er den ikke... Her er ikke noe farlig å ta på. Så denne er gutt-kniven. Wow. Da har vi kommet til en større pakning. Og dette her er en M9 bajonett. Fancy navn, altså. Fancy navn. Jeg liker navnet på det. Bajonett. Og se her, du. Dette her var mer heavy shit, da. Følger nok en gang med slike. Her får du faktisk en ordentlig heavy kvalitet beskyttelse. Slire. Jeg håper på det heter slire, altså. Men uansett, den her kommer med god, solid beskyttelse. Det liker jeg. Den her veier nå sinnssykt. Og du bare ser at denne kniven her er, wow, i gullfarga. Se på den her. Åh. Altså, dette er nesten sånn du får til å ha lyst til å spille CS, da. Den her er ikke så skarp. Den er skarp. Den er ikke like skarp som den forrige, men den er fortsatt skarp, altså. Jeg håper på ting er i fokus. Se på den her. Wow. Jeg er imponert over denne kniven her. Jeg liker også hvordan skaftet er laget. Dette her er jo kvalitet
Og den sitter godt i hånda, altså. Wow, jeg blir jo sliten i hånden over hånden. Den er jo tung som bare det, altså. La oss putte den veldig trygt tilbake i da denne her beskyttelsen. Samme type fancy i boks. Dette her er en Bowie. Bowie, kniv. Bowie. Ja, jeg tror det uttales det. Jeg kan være det jeg sier feil sånn alltid, men Bowie, kniv. Den kommer også med en slire. Se her, du. Og se her, det ser som en sånn der lilla, ikke lilla, jeg vet ikke, lilla-aktig farge. Wow. Er det en lilla kniv? Åh! Se på den der. Wow. Dette her er pent, nydelig. Skaftet var også... Åh. Den veier litt, altså. Alle har altså serienummer. Den her er 124 av 5000. Jeg lurer på hva det betyr. Vi har sett, og den var... Den var ikke så skarp, faktisk. Det er to kniver jeg funnet som er skarp. Den her var... Den er jo litt skarp, men den er liksom... Du må være forsiktig med dem, i hvert fall. Og den her hadde også veldig fin design her oppe på toppen. Og det her var det litt taggete. Og det der var faktisk vondt å ta på. Wow. Wow. Wow, sier jeg bare. Og da har man kommet til siste kniven, som er en Huntsman. En Huntsman. La oss åpne opp den. Den ligger også med slire her. Og nok en gang... Det følger med sånne også. Den her, den her er blå, tror jeg. Oi. Åh, se på den her. Den her var fin, da. Se på den kniven her. Veldig spesiell kniv, altså. Den her sitter godt i hånden også. Det her er, nå ser det som jeg holder veldig rart her. Man skal ha respekt for kniver. Jeg må si at, wow. Jeg får ikke sagt så mye. Fin design. Dette her er nummer 20 av 5000, tydeligvis. Jeg må virkelig finne ut hva de nummer betyr, altså. Dette her er nok en gang en nydelig produkt. Det var alle knivene jeg unboxet av CSGO. Tusen takk til Sefi. Jeg anbefaler at dere da tar og sjekker ut siden for dere som har lyst på deres favorittkniv. De selger også spinner og sånne ting, men skaff dere kniver. De er fine. Wow. Jeg tenker jeg kjører en liten snutt med video av litt nærbilder av disse fantastiske, fine knivene. Så håper jeg dere koser dere, så snakkes vi snart igjen. Ha det bra.